Hei igjen, og velkommen tilbake alle sammen. Eller velkommen tilbake hvis det første gangen. Ja, vi tilbake på norsk. Jeg følte bare for det. Og i dag skal vi teste hot chips og sånne ting. Ja. Vi begynner først med Lay's chili limon. Sånn, ja. Jeg tror ikke disse her så veldig sterke, i det hele tatt. Det var god. Jeg kjente mer av lime-smaken, faktisk. En sånn sur. Den var veldig god. Så Lay's chili limon, veldig god, ikke så veldig sterk, mest sur, på grunn av limen, men god. Neste er jalapeno popch fra Double Dutch, heter det merket. Explosive Extreme Flavor. Jalapeno Poppers Cheese Puff Snacks opplegg, ja. Disse blir nok litt sterkere. Og se. De har cheese doodles-aktige typer. Prøv å tygge med munnen. Bør vi ikke gni dette her i håret? Vil du ikke det? Så veldig sterkere. Kommer litt sånn i ettersmaken. Ja. Jeg må. Så det er heat. Ok, jeg har kanskje svidda meg litt av smaksløka, men det her synes jeg ikke var så veldig extreme heat. Det synes jeg ikke. Men vi setter den bak der, vi er ferdig med den. Den her burde da være bedre. Det er cheesy habanero poppers. Puffmax. Det er fra samme firma. Hvorfor ser det ut som heat-levelen her er lavere enn jalapeno? Men habanero er jo sterkere. Man lukter bare e-stoffene, bare hoppe opp i drivbaren. Det er veldig ordentlig. De virker bare mer cheesy. Hvis det er lov å si. Kjenne litt på ettersmaken. Kjennes litt sterkere ut. Men her fikk nesten denne litt sånn lime-smak i kjeften igjen. Men, veldig god. Vi setter den bak her. Der er det Ole V sin cheese crunchers. The cheesier snack. Flaming hot. Lover det må være. Det lover jo bra. Ja. Sånn her. Lukta hopper opp i trinn på det. Men vi går rett på. Det knaser bra, hør det. Det er gode.
Veldig sånn cheese doodles-aktig disse her også. Ikke så luftige. Nei. For det er ikke så ekstremt sterkt. Neste, eller siste ute, er da Stubby Flips. Ekstra hot. Lover denne her. Med Maltese. 30% pianøtter, faktisk. Ok. Hvis du liker små pianøtter, ikke gå på denne. Jeg dro ut av pianøtter da. Det er litt sånn, veldig sånn cheese doodles-aktig. Bare enda større, føler jeg. Det her kjentes jo på tunga, faktisk. Litt rann. Det var faktisk det sterkeste. Stubby Flips. Magnus. Magnus var, hoppas jeg sier det her, den her. Var den sterkeste. Men. Jeg har en liten overraskelse. Jeg har fått post. Jeg fikk av en av mine abonnenter, Cesar Ramirez. Han var så heldig, eller han var så hyggelig å bidra med en straff i julekalenderen han hadde. Og jeg har gått tom for den sausen, så jeg spurte om han kunne sende den igjen. Og det gjorde den. Jeg har kjøpt den selv. Jeg tror jeg fikk en litt større flaske enn det man pleier på. Så. Vi prøver å åpne her. Han har tappet veldig godt. Cesar Ramirez, da, han lager egen hot sauce. Og i mitt tilfelle var Reaper sauce. For jeg liker jo at det svir veldig. Og bra pakket her. Se her da. Halvliter flaske med den heter så meget som Puta Madre Smoky Balls. Haha. Dette blir en god saus. Det er fruity hot sauce with caramelized pineapple and sweet peppers. Then put together with their onion and garlic friends and finished off with some mango and raspberry. And of course, Carolina Reapers. Put on your food with a spoon. Så her kan dere gå blant til Instagram, og jeg vet ikke om dere får sett det så veldig her. Dette vil si at ta bort trynet mitt. Jeg kan også legge den linken i litt nedenfor her. Men i hvert fall Smoky Balls Chili. Er i hvert fall Instagram-kontoen. Da besøk den. Jeg må hente en skje. Og til og med strikk over her sånn, så ikke den skal bare poppe opp. Ikke den smelle. Oi, jeg tok av vel av den. Åh, lukta. Åh. Den lukta der er bare helt fantastisk. Jeg må. Og jeg hadde glemt å den sparka. Oi. Åh, den sparket den. Ja, det glemte jeg.
Men den, den smaken er så god. Rundt hele. Du kjenner fine runde smaken. Å, herregud. Ikke å, reningen. Dette er bra. Lover bra. Så da, Cesar. Utrolig bra jobb. Putta materiell smaker balls. Gå ned i beskrivelsen. Jeg skal slenge linken til Instagramen hans der. Spesielt den her er god. Den sparker. Og men for en smak. Jeg mener snart kjent helt. Det svirer i trynet mitt. Og den der jeg tror jeg er perfekt med alt. Spesielt salsa. Salsa. Salsa, sier jeg. Taco. Pizza. Alt mulig. Bare dyppe chips. Rense halsen. Ja, det. Utrolig bra jobba. Med det så tror jeg vi sier takk og farvel. Gjerne like, share and subscribe. Denne kanalen har et par andre ideer på gang. Tunga mi brenner. Så gjerne abonner, del, lik. Så ser vi hva vi finner på neste gang. Ha det bra!